står jeg med Sogndal J15/17-trener Ole Petter Hatlevold Lagret i nett og spiller kamp mot samarbeidslaget Dale/Florø. Hva tenker du i dag? Nei, jeg tenker det er en nyttig kamp. Moro for jentene å spille sin første edelvarkamp, obligatoriske edelvarkamp. Dette er jo en gjeng med jenter som er 06 og 07. Vi møter eldre, vi kaller det dame etter kort. Vi spiller en bra kamp. Veldig bra første omgang. Vi har trykk og press og veldig bra spill. Andre omgang så blir vi trykket litt mer bakpå, og så er det noe litt sånn tilfeldig hvem som får dette målet. Det er jamnere, og de får 2-1 målet der, og da har vi noen sjanser på slutten, men vi taper kampen nå. Men alt i alt kjempemoro, og tror jenten synes dette var en kjempeopplevelse. Ja. Hvordan var det å få slippe jentene på beite og endelig få ha kontakttreninger og litt i denne rare perioden med? Nei, det er helt fantastisk. Det er noe jeg elsker, så er det å se at jentene får spille fotball igjen, og at de får kontakt, og at de får trykke seg litt og gå i dueller og spille fotball. For denne gjengen her, de elsker å spille fotball, og du ser det. Det er spilleglede, de har det kjempemoro, og jeg håper virkelig nå at ikke det blir en stopper utover her, og at koronaen tar det. At det blir dårlig der igjen, at de ikke får spille fotball. Så jeg håper virkelig nå at vi fortsetter med det, og får en sesong som er amputert allerede, men så i hvert fall der vi får en 28 kamper utover og får spille litt fotball. Det er viktig for barneidretten og ungdomsidretten at vi får det. Da var jeg under, så takk skal du ha for å lykke til videre med jentene dine. Takk for det.